det vi har vært på Glava her og lært om og sett i dag, det hører inn under klima- og miljøsatsingen som er helt nødvendig om Norge skal kunne klare å oppfylle sine forpliktelser som vi har sagt at vi skal gjøre internasjonale avtaler og så videre. Vi fyrer for kråka i Norge, og det er belastende for både miljøet og energibruken. Det som gjør det vanskelig, det er at i Norge har vi jo da billig strøm. Og det gjør at veldig mange av de tiltakene som man skal sette i gang, der trengs det litt drahjelp overfor de fleste vanlige nordmenn for å få dem til å gjøre tingene. Og da trengs det noen form for støtteordning, det trengs noen insentiver for å få dratt i gang. Og det har vi ikke i Norge, det har vi ikke fått til i Norge, det har ikke vært politisk vilje til å gjøre så langt i Norge, merkelig nok. Forventer at de tar med seg hjem og diskuterer det, og begynner å ta opp blant annet det mandatet som Enova har. Det er jo Enova som er verktøyet til de norske myndigheter i energisparing eller energieffektivisering. Og at man begynner å se på det mandatet som Enova har, og se om det er riktig, om det ikke burde vært noen insentiver for å spare energi. Vi kommer til å følge opp en del av det vi har hørt her i dag, de innspillene som Glava har gitt oss på hvordan dette kan rigges på en bedre måte, sånn at det er interessant for flere huseiere, vanlige normale huseiere, å etterisolere og få mer energieffektive hus. Da må vi må ha støtteordninger som gjør at folk flest som eier eldre hus, villaer, ser at det er interessant, ser at det er lønnsomt å faktisk ta jobben med å etterisolere. Og der har Stortinget en jobb å gjøre, og det må vi forsøke å få fart på når vi nå kommer utover høsten og vinteren.